Er dere her? I dag så tenkte jeg egentlig bare å spise brunost hele episoden. Det er veldig morsomt. Hallo? Hørte dere det samme som meg? Hallo? Er det pappa som kødder med meg nå igjen? Hallo? Hallo? Faen, altså, må jo gå an å spise en brunost uten å bli forstyrret. Men først så starter vi med noen enkle ting. En gammel epleskrott, kompis. Mandarin. Vi har en såpe. Vi har mange juleskolenisser som du kanskje liker. Og så selvfølgelig har vi The Legend. Brunosten Herman likte. Hahaha.
Vi setter i gang. Ok, så jeg starter med å få den her helt til jeg hører en liten gass. Skal vi se. Det er to forskjellige moduser, helvete og ikke noe. Ok, så det starter nå med å varme kniven. Å, helvete. Ok, Woody, er du klar for eple? Å, helvete. Ok, så nå er det en mandarin eller apelsin eller hva er det kamera? Å, herregud. Det er jo helt ødelagt. Ja, for dere som vet, så heter jeg da Kåre Kvikvik, og jeg kan banne på at det her ikke er kaldt. Ok, Moby, så da er det da såpen. Å, herregud. Ja, å, herregud. Hva har jeg gjort? Det er din feil, Motu! Det er din feil! Det er din feil! Det er din feil! Du har godt sett med dine to øyne at dette her ikke har gått så bra. Nå får du kjenne den samme smerten som jeg gjorde når du tok min beste venn, Herman! Tusen takk for at du så gjennom denne crazy videoen. Mitt navn er Kåre Kvikvik, og hvis du har lyst til å se flere videoer med meg i videoen, så trykker du der oppe, tror jeg nå. Da skal det komme opp en sånn liten i. Hvis du likte denne videoen, legg igjen en stor tommel opp. Kommenter, fordi vi er tilbake neste tirsdag og fredag klokken 15:00. Oh yeah, folkens! Nei, men... Det er jo... Herman lever jo faktisk. Herra!